Takk for mulighet til å uttale meg. Jeg uttaler meg som prest i Den ortodokse kirke og som leder i organisasjonen Philoxenos, men også på vegne av flere frivillige, blant annet representert ved Nordic Refugee Rights Activist. Og min erfaring har vært både sammen med dem og de siste 6-7 måneder har arbeidet som blant annet transittleiersjef i samarbeid med UNHCR i Hellas. Og mange frivillige, som jeg også taler her på vegne av, har jobbet der de siste månedene. Vi ønsker å uttrykke vår misnøye og egentlig få lov til å bruke et så sterkt ord forbannelse over den norske regjeringens holdninger og handlinger overfor flyktninger og asylsøkere. Ikke bare de siste månedene, men også ved flere anlegninger de siste årene, for eksempel i forhold til asylbarnesakene i 2014 og 2015, og ved sperringen iverksatt fra høsten 2015, for å hindre at flere fikk adgang til å søke asyl ved norske grenser, noe som strider mot utlendingsloven 28. paragraf, flyktningekonvensjonen med mer. Loven skal være til for å beskytte mennesker og deres rettigheter. De foreslåtte innstramninger samt regjeringens iverksetting av utlendingsloven de siste årene og ved flere instrukser overfor og ordensmyndighetene, noe som også har blitt påpekt som kritikkverdig av flere instanser, er noe som har vært i strid både med norsk lov, som forplikter seg til å følge de undertegnede internasjonale konvensjoner, ifølge utlendingsloven 1. paragraf, så vel som selve konvensjonene, herunder barnekonvensjonen. Den behandlingen som flere har fått, og enda flere kommer til å oppleve med disse foreslåtte innstramninger ikke i tråd med prinsippet om å ta i betraktning sterke menneskelige hensyn, eller at dersom saken berører barn, skal barnets beste være et grunnleggende hensyn. Denne saken dreier seg nettopp om menneskelighet, eller kanskje heller her om medmenneskelighet, og om å ta menneskelige hensyn. Den nåværende regjeringen har valgt å fastslå i sin politiske plattform at verdiforankring deres ligger blant annet i den kristne og humanistiske kulturarven. Når man ser dette i sammenheng med regjeringens faktiske og utøvde politikk, samt de holdninger som blant annet formidles av integreringsminister Sylvi Listhaug, er en slik formulering en fornærmelse både mot kristendommen så vel som humanismen. Regjeringens praksis og holdninger på dette området er hverken kristne eller humanistiske, og er heller forankret i et verdisyn som ikke ser på asylsøkere først og fremst som mennesker, liv og skjebner, men heller nesten utelukkende som papirer, noen tall, begreper. For min del kunne vi gjerne i et moderne samfunn sløyfe slike formuleringer som den kristne kulturarven, både fra grunnloven så vel fra en politisk plattform, men fra et kristent ståsted, siden noen av regjeringsmedlemmer først vil snakke om det, er det heller andre prinsipper som man kan finne i kristendommen. Prinsipper om hvordan man skal møte utlendingen, innvandreren, den fremmede. Mange kjenner sikkert til prinsippet om å se på sitt medmenneske som Gud selv. Jeg var fremmed, og dere tok imot meg. Eller heller i praksis for tiden her. Jeg var fremmed, og dere tok ikke imot meg. Den første delen ble sagt til etterfølgelse. Den andre delen ble sagt som en advarsel. Igjen hører vi fra Bibelen, innflyttere som bor hos dere skal være som en av deres egne landsmenn. Du skal elske ham som deg selv. Kan regjeringen virkelig påberope seg den kristne kulturarven når de i praksis og i holdning forskjellsbehandler og diskriminerer den fremmede? Voldsutsatte kvinner, de enslige mindreåringer, og hverken ivaretar deres beste eller deres menneskerettigheter. Er dette kristent? Er dette humanistisk? I Norge i dag så har vi muligheter og ressurser nok til å ta imot flere tusen flyktninger, mennesker som nå lever langs grenser og i flyktningleirer, ofte under elendige forhold, noe som frivillige har opplevd på nært hold over lengre tid. Dette handler om menneskeliv, familie og barn. Vi har mulighet til å gjøre noe og gi mange flere håp og et nytt liv med verdighet og trygghet. Men det trengs politisk vilje og mot. Jeg tror det ligger i oss en medfølelse. Dere, vi, Norge, menneskeheten er bedre enn dette.
bedre enn de holdningene og politikken som nå føres. La oss vise medfølelse og medmenneskelighet, både kristendom og humanisme. Jeg vil oppfordre hele Stortinget og hele regjeringen til å ta dette personlig, som humanister, som kristne, ateister eller muslimer, generelt som mennesker, i møte med likeverdige mennesker. Takk. Takk. Da går vi videre.